Jeg vil bare si til dere det, at det noen som ligger på sykehusseng, noen som skal inn på operasjonsbordet, noen som har sykdommer, som kreves behandling, tunge behandlinger, eller andre behandlinger da, på sykehus og sånne ting, kontakt Heidi og meg, så kommer vi gjerne og be for deg, vet du. Jesu navn. Jeg ser det noen annen her som trenger litt bønn her. Han har fått i seg for mye Maria-keks. Ja, jeg tror det. Man liker for mye sukker. Det var jo ikke det, det må jo... Han ble veldig søt nå. Ja, han ble veldig søt. Ok. Amen. Ja vel, da sier vi det sånn, og så sier vi god her. For det skjer noe mer galskap her. For nå begynner han å kle av seg, så jeg tror jeg bare stopper. Jeg blir litt søt av å gjøre det. Nå er det. Amen. Amen. Ha det bra. Jesus.